grubla litt på en ting som du gjerne vil få vist frem her i kveld. Ja, for jeg har jo dette programmet mitt, Trygdekontoret, på NRK 3, hvor jeg tar opp de store spørsmålene her i livet og diskuterer disse med akademikere og andre smarte folk. Ja, og det et veldig bra program, så bra at vi skal faktisk unne oss et kort klipp. Se her nå. Hva vil dere si til 19-åringen som sitter hjemme og fortvilet og redd og ikke tør å komme ut av skapet? Jeg ville sagt at vedkommende skulle kanskje drive med selvgranskning. Ja, litt mørk og seriøs stemning, så vi. Veldig bra, men hva det du går og grubler på, Thomas? Altså, jeg har rett og slett tenkt på hvordan Trygdekontoret hadde sett ut hvis det gikk her på TV 2, hvor fokuset er på glimt i øyet og sånne de der glatingene der. Ja, det er det. Men du tenker da kanskje da, det er litt sånn annen stemning og kanskje litt andre gjester og sånn da? Ja, mulig. Det kan vi faktisk finne ut av nå, for jeg har laget en versjon av Trygdekontoret sånn jeg tror det hadde sett ut hvis det gikk her på TV 2. Vil du se på den? Selvfølgelig. Her er Thomas sin TV 2-versjon av Trygdekontoret! Programleder og gladgutt Thomas Seltzer! Hjertelig velkommen til Trygdekontoret. Vi har en fantastisk program til dere i kveld. Idol Henrik er her. Hey! Tommy Sharif er her. Hey! Og TV2-hverdame Mai Lisbeth er her. Hey, jobbeis! Og med denne blie og joviale gjengen samlet rundt bordet, så er det bare å ønske velkommen til Trygdekontoret. Hyggelig og jovial prat spesial! Men nå, han skal servere oss ukas første påstand på jovialt og trivelig sett. Vi skal si hallo på deg til Trygdebeistet! Hallo, Trygdebeistet her. Min påstand er... Skal vi danse? Det er dritkult! Første påstand her altså. Skal vi danse? Det er dritkult! Hva sier du, Tommy? Ja, jeg synes skal vi danse? Det er dritkult, ja. Det er kule kostymer. Farger som bare danser på denne. Kjærlig gøy å se på. Ja, det er helt topp. Tommy brun og blind som alltid. Vesla fra væravdelingen. Du, jeg synes at skal vi danse er som et stabilt høytrykk over hovedstaden med strålende pent vær. Fett! Holy smoke! Da sier vi bare vedtatt og tommel opp på den. Hey, kjellemeis! Nå passer det perfekt at det kommer inn en fyr og stiller et artig spørsmål i beste TV2-ånd. Og hvem er vel bedre til det enn solstråleren selv? Nils Gunnar Lie! Hey, kjellemeis! Ja, Nils Gunnar, hva er spørsmålet ditt? Du, jeg har et spørsmål til Idol Henrik. For Henrik, i Hordaland, der jeg opprinnelig kommer fra, der digger vi deg. Er ikke det kult? Jo, det er dritkult. Bra spørsmål, millionkroners svar. Nå er det god TV2-stemning her. Det var alt vi rakk i kveld, og inntil neste gang har dere bare én ting å gjøre, nemlig å... Stay trygg da, vi avslutter med en slager fra Allsang på grensen. Takk for oss. Si meg, har du det bra?